Vi øysende regnene noen møtte hva og vi blir åtte trus, og tog til vise bøyna ved at duer enn ro i noen. Men det sats gjøtt at det var tofta mens vår raskere i nærde stund. Om halvann fyrholdet, etna sted sitt og hål og at jeg blir åtte trus. En lengt frysbørsken i 16 metren, her er Kajta Røttenste og forskallet bøltene nede til 8-0. Hva har jeg i Østensøyner møvløkker? Kristoffer Jakobsen, Todd Jonsson, skjuter, rekker opp i 8-rush på en av vennene og utenhåttene. En av lærsen teker, og bøtten ender ved føttene av Todd, og så gjennløkker 8-8. Ser jeg glede i klaksforsinker og Todd Jonsson. Vi 8-rush færre kjøttatter. Frysbersk, her er Niklas Johansson Hakster, 2-8. I torren og i nu eikjent og rei og blodsene blir jeg tofta med en annen holde hvert jeg slett ui fyrra. Og i velleggen til Øster Hansen sendte lenka bøtt fram, og her får Oli Åsen sett bøtten i nettet til 3-8. Vi 8-3 vil du velge vise at Tøyre 8 er beste liv mot av fondøltene vi tør å kjøte spillet. Kajta i rom til Niklas Johansen, og så vil Niklas slett i 8-3 fram om vi holder 4-8. KU ferdig å pynte opp utslutet ved en maler fra debutanten på Klesker. Ikke bare til å få en sier i hus til Tote og KU, men å ta med velkårende på 8-trusjæren. Men uten Iva var glottere hjemme av KU-linjen. Jeg kunne vente etter og vente når vi kjøver her og spalte ui. Og når jeg var og så kom inn og skåret, jeg sånn det var større kjensla for meg. Men jeg mener altså, jeg maler og maler og maler til jeg og Och det här himlen är det heller inte kommer vissa glädje till där man skårar. Hur ser helt du att Tote klarar det där? Jag helt enkelt ska jag ansända där uppe i toppen och fick faktiskt lite hjälp från honom. Han spelade ju också nu för två mästerskapen här så att det här var inte nämnt jag. Men han fick så i mål.